Okay. This is Abstinenzer. Okay. Det hjelper ikke. Okay, her er Abstinenzer. Veldig enkelt og greit, og skjer ikke så sykt mye. Og så må jeg jo bare si... Oi, hekken. Så må jeg jo bare si at... at jeg har ikke siste... Dette her er ikke siste... siste versjon. Som ikke ble, som ble sendt til mix heller, fordi... Jeg sendte prosjektet til Anders Nilsen, så han har lagt på litt mer sånn piano-ting. Men vi kan høre på låten etterpå, og så kan jeg se. Jeg har ikke fått det prosjektet av han, tror jeg. Nei, det har jeg ikke. Eller jeg har fått det, men jeg tror ikke jeg har alle plugins og pisselort, så jeg vet ikke om jeg gidder å se etter det. Så jeg tror egentlig bare vi kjører igjennom dette, for dette er liksom the basically the gist of it. Han la på litt mer stryk, han bytta seg bare ut litt lyder og sånne ting. Og bare løfte det litt mer sånn da. Men dette her er jo på en måte hvordan jeg har lagt den uansett da, hvordan ideen ble til. Jeg tror ideen ble til bare at jeg jammer på dette her gitarriffet. Og så bare skrev jeg dette her først. Av å sitte og vente, for hver gang du går så blir jeg dårlig. Du vet jeg ikke tåler å lengte, det gjør meg så vondt at og det var egentlig der det liksom på en måte startet da. Dette her er jo sikkert versjon ja, jeg har ikke, jeg kan vise alle versjonene jeg har egentlig av han, fordi jeg begynte i utgangspunktet sikkert bare sånn som dette her, ja. Og så husker jeg ikke hva trommer jeg la på først. Jeg liksom la på refrenget. Jeg hadde masse forskjellige typer trommer inn og gikk, men det endte jo opp med det som er på en måte det som er på. Det jeg i hvert fall har gjort da, er jo at enkelt og greit jeg har tatt opp gitar, som spiller liksom bare akkordene, enkelt og greit. Tatt opp to liksom forskjellige spor av den da. Et til høyre øre, et til venstre øre. Og så har jeg liksom lagt på en elgitar her, tror jeg det, ja. Og det hjelper liksom på å bygge ut i verset da, sånn at verset ikke bare er sånn at du føler liksom at du bygger ut mot et refreng da. For jeg hadde ikke trengt å på en måte ha det med, men det hjelper jo, det gjør det liksom veldig digg å at du får liksom en movement da i andre deler av verset. Det står en tankos på badet. Det samme gjelder med at disse her knipser kom inn. Halvveis i verset. Den sjekker jeg med liksom for å holde, for at det ikke bare ble. Har begynt å gå ut for å tenke på andre ting. Det er for at å ligge. Og ha liksom litt bevegelse da, for litt gang. Så har jeg alltid en sånn der, alltid og alltid, men jeg pleier liksom som regel ha litt sånn lyd i bakgrunnen. Bare for å lage et litt sånn, i hvert fall på sånne låter som dette her, som er sykt sånn enkle, og det skjer veldig lite. I hvert fall i vers og sånne ting, så er det veldig tomt lydbilde. Og det er veldig digg å fylle liksom litt av lydbildet og med litt sånn gammel vinylstøy eller etterfann lyd fra et kontor eller lyd fra barnehager, og finne masse sånne eksempels overalt. Ha litt sånn her, og det ligger veldig, veldig lavt i mixen. Jeg tror ikke du hører det omtrent i siste mixen en gang, hvis du ikke hører skikkelig godt ditt det. Men det gjør liksom litt sånn ekstra varme da. Ok, er det en adlib? Åja. Ja, det er den, ja. Adliben, ja. Det jeg har gjort med den, jeg tok det jo bare opp sånn, rett inn i mikken her. Og så har jeg liksom kuttet mye av bunnen for liksom at den skulle skille seg ut fra resten av vokalen. Og så er det en sånn grell, morsom og kul funksjon. Jeg har gitt den litt sånn saturation, som gjør det litt sånn distortion og litt ekstra varme. Og det er så veldig kult, i Logic så har du en sånn der pan-funksjon her. Så du kan panorere det i på en måte hele stereobildet da. Så jeg får det opp sånn som dette, ja. Så du dobbeltklikker på den. Hvis du høyreklikker her, så får du liksom opp stereo pan, som er den vanlige, eller balance, som er den vanlige. Stereo pan, som er stereo panorering, som på en måte er skikkelig panorering. Og binaural pan, som er liksom i hele hodet ditt da. Så de som har headset på seg nå, kommer til å høre veldig stor forskjell når jeg tuller med denne. Som jeg kan se på sånn.
Han beveger seg liksom rundt hodet ditt da. Og det kan jo være jævlig kult med liksom å automatisere det da, så du får noen lyder som på en måte går rundt hele hodet ditt når du har på headset. Det er ikke så lett å ha på høyttaler, med mindre du har liksom stereo-høyttaler i rommet. Men det gir en kul effekt da, på å si noen adlibs eller noen små lyder her og der. Så det liksom sikkert litt kult. Av samples og sånt, dette her er bare en vanlig sånn shaker-sample i verset. Gitaren har jeg som sagt spilt den selv. Her på trommene, bare et knips som kommer inn halvveis. Jeg kan egentlig bare gå igjennom litt sånn trommelyder og sånt først da. Det jeg pleier å gjøre som synes er jævlig nice, det er å... det har jeg faktisk bare gjort her, men det var fordi jeg endte opp med å ikke... Og ikke gjøre så... Ja, skal vi se. Her har jeg... når jeg kommer til refrenget, så er det dette her du hører. Det er liksom trommelydene. Jeg ville liksom finne noen organiske trommelyder, som at det var liksom et skikkelig trommesett da. For det er på en måte innenfor denne sounden her, så var det litt sånn... Først så testet jeg liksom med trap-trommer, litt sånn typ mer sånn Post Malone, men det funker ikke så kult. Og så hadde jeg... så jeg endte opp med å bare gjøre dette her, og da var det litt sånn... Da må du bare... begi seg helt ut for den der akustiske trommesett country type greier liksom da. Så derfor var det liksom akustiske lyder da, så du hører det veldig akustisk og høres ekte ut. Det er liksom en stor forskjell på det og noen andre type samples og sånt. Som kanskje låter litt mer digitalt liksom. Men det er digg med trommelyder og sånn, så kanskje låter litt. Men det spørs jo hva helt hva type... Det gjør en helt annen type stemning, og ofte så hitter ikke de så hardt på en måte, som andre samples, men ja. Men det passer veldig godt her da. Og det her tror jeg bare er Battery, som har et sånt der stort sånn sample pack greier. Hvor mange stems totalt jeg sendte til mixing? Det var ikke jeg som sendte stems til mixing, det var det Anders som gjorde, Anders Nilsen. Så var han på denne. Men hadde jeg gjort det, så hadde jo jeg sikkert... Kan hende jeg hadde delt opp, si dette trommesettet her da, som jeg kommer til nå. Så hadde jeg sikkert delt opp det også i alle individuelle lyder og sånt da. Og dette kittet også hadde jeg sikkert delt opp i forskjellige lyder. Sånn at han får alt, og ikke alltid alle trommene i ett spor liksom, men han får delt dem opp. Men det ble jo 66 stems da sikkert. Jeg sender jo alt. Så jeg skrur av alle vokaleffektene unntatt tune da. Og sende det rått til stems, og så ellers, nei, rått til mix, og ellers alle gitareffekter og sånn beholder jeg på, betaler jeg alle klanger og sånt da. Så han kan styre med klang. Så se, trommesettet her i tillegg, ja, som jeg var veldig sånn, dette Logic sin egen drummer, pop brush, og sånn, brushes er jo sånn... Og det er veldig sånn innenfor den sånn folk-rock, folk-country-type sjangeren da. Pop, den type pop-sjanger. Så det var liksom, det fant jeg der da. Det er litt vanskelig å, enten du må på en måte finne et sample av det, ellers er det vanskelig å programmere, synes jeg. Men her er det gjort for deg da. Og så kan du gjøre dette om til midi igjen hvis jeg skulle velge å endre noe. Så får jeg et eget midi-spor for det. Så jeg kan gå inn og... enda ting. Men Logic sin drummer er ganske chill på det, og bare, du kan bare gjøre akkurat hva du vil. Du bare endrer liksom uttrykket selv. Og det er nice. Ok, whatever. Nå fucker jeg det opp. Skal vi se. Så det er egentlig bare det som blir trommelyden, tror jeg. Det kan jo hende at Anders har lagt på noe mer. Det er jeg litt usikker på. Det høres ikke ut som det er så sinnssykt mye mer. Han har gjerne bare byttet ut noen av de lydene da. Det er vel egentlig mest det han har gjort. Noen lyder som passer litt mer, og så kanskje litt mer sånn... Litt mer pop, litt mer 2020 også. Ok, så jeg sendte selve prosjektfilen til Anders. Ja, enten det er bare så jeg stems til han da. Jeg tror faktisk jeg sendte hele prosjektfilen, for det er ikke mye ting her som ikke... Som ikke han har, tror jeg, for mye av det er bare Logic sine ting. Sånn, den bassen her også. Jeg spilte først bass på det selv. Kan jeg unfreeze det vi hører? Ja, for dette var en gammel versjon. Så det var den gamle bassen. Ikke tåler å
til liksom, den andre abstinensversjonen. Jeg kan vise den abstinensversjonen. Jeg skal gjøre det, jeg skal gjøre det, jeg skal gjøre det. Jeg må bare, jeg, kan jeg, jeg fuck når jeg er i gang her. Musikk, jeg skal bare søke. Som se, her er det masse versjoner. Ok, versjon 2. Hvordan er denne? Så her er det bare noen adlibs i starten. Dette hadde jeg begynt på trap om, ser du. For jeg ville egentlig lage en typ country rap inspirert typ greie. Helt andre type toplines også hadde jeg. Det var bare første ideen. Her er bridgen. Det var en av versjonene, og så hadde jeg en annen versjon her, vet du vel? Ja, her vi skrev verset. Det var vel egentlig mer det. Dette var en av første versjonen, tror jeg. Jeg får abstinenser. En sånn indie-rock-versjon da. Men den ble det jo heller ikke. Men den funker, det er liksom det som er gøy da, å se er jo at når du på en måte har skrevet, for jeg skrev jo refrenget først, som på en måte var det som jeg kikket veldig på da, og det som var liksom den beste ideen. Og når du da har på en måte skrevet et jævlig godt refreng, så passer det inn i ganske mange sjangerer. Det er sånn at du hører sånne mashups av sånn September Congratulations og når folk masher opp liksom gamle og nye sanger, så er det jo fordi at låtene på en måte i utgangspunktet er bra, og da passer de i ganske mange settinger da. Men det var jo det å finne den beste settingen. Jeg får at det ikke skjer, men det spiller ikke som bare sett. Helt akustisk. Men jeg vet at det ikke er så smart. Bare testa det, men det ble heller ikke det. Kan du gå, så blir jeg dårlig. Du vet liksom dette her da, så ble jeg siste, og det ble det som på en måte klang finest, jeg husker ikke. Trap en gang til, og måtte tilbake til det, bare for å teste om det kanskje ikke var. Og dette tror jeg gjerne var første versjonen jeg fikk av Anders igjen. Eller denne her, jeg husker ikke. Med, ja. Jeg får abstinenser av å sitte og vente. Første versjonen med Maria mener. Så du ser jo, jeg har ikke vokalen til Maria Mena heller, de var det også andre som tok opp, for han kjenner hun. Skriveprosessen, ja, det kan jeg jo ta nå da. Sånn så jeg pleier å skrive, er jo at ofte så utvikler jeg liksom på en måte ideer, alt ifra både bare gitar, gitaren, bare sitte med den og klimpe på gitaren, eller bare liksom fyre opp et piano eller et synth-instrument her liksom i Logic, og så bare jeg bare jammer litt, liksom, først. Hvis jeg bare sitter og spiller noe, hvis jeg sitter bare gjerne ute i stua, eller bare sitter her på rommet for gøy, så sitter jeg gjerne og klimper litt melodier, men hvis jeg finner liksom en kul melodi på vers, nei, på piano eller gitaren da, så tar det opp også, så gjør jeg det. Men det jeg begynner å gjøre da, er at jeg begynner jo egentlig bare å sketche liksom linjer, bare litt sånn som dette her. Jeg bare sitter liksom oppå. Hei, hei. Der. En. Ja, ja. Ja, ja. Stopper meg selv gjerne bare. Ja, kanskje en gang til. Ikke sant? Så det jeg på en måte ender opp med å bare gjøre, er jo at jeg på en måte liker, jeg liker i hvert fall det å skrive refrengene først,
Så hvis jeg på en måte klarer å lage et kult hook da, om det bare er liksom så kan jeg kan liksom ta opp den melodien og tenke at ok, her har jeg noe da. Ikke sant, for jeg kikker gjerne på med den melodien og føler at dette her er catchy nok da. Og så, eller catchy eller kult nok, eller hva du skal kalle det da. Jeg bare bruker catchy som et ord på at jeg synes det er kult da. Og så, når jeg da har liksom tatt opp den melodien, så vil jeg gjerne skrive den melodien. Så det var liksom jeg får abstinenser og venter og venter. Og så må jeg finne noe annet da. Så, så ofte så skriver jeg refrengen først, for med en gang du har skrevet refrengen først, så vet du på en måte, da har du tematikken egentlig ganske sånn klar, for refrengen er ofte liksom den delen som er veldig oppsummerende da. Og på en måte der hele tematikken ligger, og det som på en måte er liksom essensen av hele sangen. Så i hvert fall sånn jeg liker å jobbe, da, at jeg da skriver refrengene, så kan jeg da lage bare godt en demo, bare da jeg ikke har vers i det hele tatt. Og bare refrengene, så kan jeg bare sitte og sånn som dere hørte i start, at jeg bare sitter og tukler og tuller, og bare at det blir på en måte bare blir første demoen da, så skriver jeg bare til det etterpå. Fordi når jeg har funnet, ok, sangen heter abstinenser, ok, da har jeg funnet et kult ord da, ikke sant? Abstinenser, ok, abstinenser, hva betyr det? Jo, det betyr at det jeg sitter og venter, jeg får abstinenser og sitter og venter. Ok, fint, da, du savner noen da, ikke sant? Da er det en låt om å savne noen. Ok, hva, da må jeg bare liksom skrive litt om den generelle følelsen det er å savne noen på refrenget, sånn at jeg får liksom klinken i klart at du savner noen og det gjør vondt da, som på en måte er det abstinensen handler om. Og når det da kommer til vers, så kan du på en måte ta, nevne liksom eksempler da, ikke sant? Nå snakker du ikke generelt lenger, nå snakker du kanskje om mer sånne små eksempler som folk kan kjenne seg igjen i hverdagen da, som er litt mer hverdagslig, eller litt mer litt sånne rare ting da. Det står en tennkost på badet, eller har sluttet å gå ut fordi jeg klarer ikke å gå ut fordi jeg har vondt av å tenke på det liksom, ikke sant? Så ofte er det liksom lurt å liksom begynne med refreng, og så går det, skriver jeg liksom et litt generelt vers. Og så hvis jeg da eventuelt ser for meg i noen låter, så prøver jeg da å etter det jeg har liksom på en måte skrevet seg noen linjer da om i verset om på en litt generell måte, så kan jeg da overgå på et pre, eller når jeg nærmer meg refrenget, gå over på for alt omhandler jo tema da hele veien, men noe som kanskje blir litt mer sånn generelt igjen da, og de liksom de ekstra gode linjene som ikke er sånn der konkrete, men det er mer sånn sånn, der er liksom forskjell i å si at jeg får abstinenser av å sitte og vente, og for hver gang du går så blir jeg dårlig, du vet jeg ikke tåler å lengte, i forhold til å si, jeg har en tankos på badet, jeg har ikke hjertet til å kaste den. Det føler jeg ikke, det er liksom litt forskjellig på hva som funker kor da. Det er på en måte litt sterkere linjer, de linjene som er litt mer sånn generelle, hvis det er et ord å bruke om det da. Hvis dette gir noen mening i det hele tatt. Det er ikke så lett å liksom snakke om og liksom break down det du holder på med. Men jeg håper det ga et litt greit svar i hvert fall. På hvordan jeg tenker på tekst da. Men det er jo sånn at jeg begynner jo ofte med enkle melodier. Melodien her i starten er jo veldig sånn mye tekst og for her har jeg liksom på en måte lyst til å si mye da. Så har begynt å gå ut for å tenke på andre ting. Det ligger liksom her i leida. En liten avslutning liksom, så ruller av hele linjen da. Og så kommer neste liksom parti. Og da vil jeg ha da vil jeg ha litt nye melodier. Som bare går litt opp liksom, for liksom du bygger konstant hele veien da. Og så går jeg litt tilbake igjen. Fordi da på en måte, da har jeg liksom gradvis bygd opp i melodiløpet.
Startet og så går jeg tilbake igjen for liksom i bygget ned før jeg da rett opp i refrengen. Og så det du reverslinjene er jo gjerne mest der du skal ha ut liksom historien og teksten sånn sett, men på refrenget så vil du liksom ha de der korte, sterke, gode melodiene som der du ikke tenker på det er liksom skal liksom oppsummere alt, og se for deg at du skal lese et helt kapittel da i en bok, i en lærebok. Og da er det liksom her på verset, der leser du liksom om alt. Men når du kommer på denne her, så blir det på en måte sammendraget eller overskriftene da. Det er litt sånn du skal gjerne tenke. Så kommer vi over på et nytt vers da, og da har jeg enda mer tid til å liksom... Har begynt å fryse midt i juli, ingen... Så prøver jeg alltid å lage andre versene litt sånn... Jeg bytter, tar ikke liksom samme melodier og prøver å få en litt ny flows og... men sånn på en måte viben eller tekstoppbyggingen er jo ganske sånn lik mellom på dette verset her og der, sånn, jeg vet ikke om jeg har teksten der, nei, at jeg bare, her skriver jeg at jeg begynte å fryse midt i juli, ingenting føles naturlig, bla bla bla, og så kom jeg over på noe som kanskje enda litt mer sånn, så prøver jeg å treffe litt mer som ikke er så hverdagslig da. Som er mer den generelle hva abstinenser er da. Ikke sant? Så hvis dette ga noe mening i det hele tatt da. Så er det jo bare utvikling av melodier hele veien da. Jeg skriver gjerne tekst veldig sånn der. Jeg skriver litt tekst, så litt melodier. Kanskje jeg skriver et helt vers, og så legger jeg melodi på dette på. Eller så skriver jeg melodiene først, og så skriver jeg bare opp på det. De melodiene som høres bra ut da. Ofte så hjelper det gjerne å skrive litt tekst også, bare fordi da... tekst først, fordi da har du på en måte den generelle oppfatningen av hva du skal synge om da, så får du det til å passe. Men det er bare puslespill, så du bare må finne ut de måtene du får det best å gå på da. Jeg kan jo gå litt på vokalproduksjon da, på den låten her. Det er jo relativt veldig enkelt. Jeg begynner liksom med det som er main vokalen, og så dubber jeg det litt sånn her og der. Har begynt å gå ut for å tenke på andre ting. Og så bare dubbe noen av de ordene jeg på en måte føler skal komme litt ekstra fram da. Har begynt å gå ut for å tenke på andre ting. Det er jo som regel avslutninger på linjer og setninger og sånt da. På andre ting. Så, ja. Det er for at du ligger hjemme og ser oss på film. Kom det en gang til. Og så. Lysten mitt som ingen ser, og det gjør vondt når jeg ler. Og der bryter jeg på en måte mønstret med at jeg dubber hele linjen da. Du kan for så vidt dubbe alt hele veien, men som ofte så er det litt digg å gi litt luft til leddvokalen, men også da det blir enda mer effektivt når du da legger noen dubs i tillegg. Det jeg har gjort her på harmoniene, er at jeg, det som er veldig sånn innenfor, så er det sjangeren innenfor country og, ja. Ikke her. Og så innenfor, det som passer veldig sånn innenfor sjangeren da, er jo en del sånne harmonier og sånn. Fordi innenfor, det jeg har hørt, det jeg synes er sykt kult da med å si countrymusikken og sånn, er at det er sykt mye, de legger omtrent harmonier på alt ifra alle vers og alle refrenger. Og det synes jeg er liksom et sykt kult triks og virkemiddel da, så jeg prøvde å liksom harmonisere veldig mye her da. Så jeg harmoniserer helt på slutten her da. Lysten mitt som ingen ser, og det gjør vondt når jeg ler. Og det gjør vondt når jeg ler. Og her er det to forskjellige harmonier faktisk. Og det gjør vondt når jeg ler. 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 Så de er to forskjellige også da. Og det gjør det blir veldig sånn fylt, utfylt og kult lyd i vokalen da. Ser, og det gjør vondt når jeg ler. Det står en tankos på badet. Ja, og så andre del av verset, eller pre, eller hva du vil kalle det for noe, så har jeg, da dubber jeg hele greiene da. Sånn for å liksom få en effekt av at det er en kontrast mellom første del og andre del. Og du får litt mer powerful, og du føler at du bygger hele veien da.
en gang skal bruke den. Men jeg vet det ikke skjer, men det funker som parasett og setter feberen ned. Og her også dubber jeg da på slutten. Men jeg vet det ikke skjer, men bare forklare å bygge enda mer opp til refrengen liksom. Og på refrengen da så kommer det masse dubs, som ser. Jeg får abstinenser av å sitte og vente. For hver gang du går så blir jeg dårlig. Du vet jeg ikke tåler å lengte. Da har jeg bare to sånne vanlige main dubs som bare synger akkurat likt til den vanlige ledvokalen. Og de panorerer jeg til en til høyre og en til venstre. Så har jeg harmoniene. Jeg får abstinenser av å sitte og vente. For hver gang du går så blir jeg dårlig. Du vet jeg ikke tåler å lengte. Det gjør meg. Jeg får abstinenser av å sitte og vente. For hver gang du går så blir jeg dårlig. Du vet jeg ikke tåler å lengte. Så to forskjellige harmonier da. Og det er jo bare å eksperimentere litt og se hva som funker. I tillegg her så er det en voksynt som høres den høres ut. Jeg får abstinenser av å sitte og vente. Ah, ja, ok, det var en voksen som jeg ikke endte opp med å bruke i det hele tatt. Så da er det bare helt vanlig ledudub. Men så har jeg også en oktavdub, så jeg synger oktaven unna. Jeg får abstinenser av å sitte og vente. For hver gang du går så blir jeg dårlig. Du vet jeg ikke tåler å lengte. Det gjør meg så vondt at du ikke er her når jeg trenger deg mest. Jeg får abstinenser og har prøvd andre jenter. Så er det viktig å liksom få de så, eller i hvert fall få de så tight som mulig. For når de ligger rett opp hverandre, så det høres gjerne litt massivt og litt rart ut når du bare har det helt alene, men i konteksten i hele låten. Jeg får abstinenser av å sitte og vente. For hver gang du går så blir jeg dårlig. Du vet jeg ikke tåler å lengte. Det gjør meg så vondt at du ikke er her når jeg trenger deg mest. Så ble det veldig kraftig og kult refreng da. Så jeg bruker veldig mye dubs og bruker mye tid på å liksom legge mye stemmer da. I tillegg så har jeg noen adlibs som går her i bakgrunnen. De er ganske kule. Det er sånn du ikke legger merke til det hele tatt. Det er bare hva jeg har gjort her. Jeg har bare kuttet, bare klippet, sånn at når jeg synger, du kan høre samme ledvokalen. Jeg får abstinenser av å sitte og vente. For hver gang du går så blir jeg dårlig. Du. Så jeg kan bare klippe sånn alle de siste liksom. Jeg får abstinenser, vente, går. Dårlig. Alle de, og så kommer de liksom rett etterpå, og så har de masse sånn klang, litt klang og litt chorus og delays, da. Så de ligger liksom bare bak der og bare. En gang du går, så blir jeg dårlig. Du vet jeg ikke tåler å lengte. Det gjør meg så vondt at du ikke er her når jeg trenger deg mest. Jeg får abstinenser og har prøvd andre hjem. Og det funker på en måte på samme måte som den vokaldelayen jeg har på, som du kan høre her da. Jeg får abstinenser av å sitte og vente. For hver gang du går så blir jeg dårlig. Du. Litt sånn, så kommer litt sånn etterpå da, og det er liksom med på å fylle ut lydbildet litt og gjøre det enda mer sånn stereolyd da. Men det er kult å på en måte gjøre det manuelt da, for det gir en ekstra kul effekt, så kan du styre enda mer hvordan lyden på det blir da. Hvor nærme mikrofonen jeg synger, det er veldig variabelt, egentlig. Når jeg tar, ofte så, når jeg synger bare vanlig, så bare synger jeg liksom rett inn. Jeg kan sitte helt opp i sånn som dette, egentlig, sånn som jeg snakker nå. Eller så tar jeg litt vekk. Det er litt, litt avhengig av hvor sterkt jeg synger, og hva type låt det er, da. Hvor nærmere du på en måte går, hvor mer sånn proximity-effekter får du, da. Sånn at du, så det blir veldig sånn mørkt og boomy. Hvor lenger vekk du går, hvor mindre blir den, og det blir gjerne litt klarere. Så det er litt sånn avhengig av hva du vil ha, men det er ikke så sykt mye å si. Jeg tror det viktigste er liksom performancen og følelsen i det. Så vil du bare eksperimentere hva du synes låter bra og ikke. Dubs og harmonier og sånt, det er jo litt, kanskje litt greit å ta litt under mikrofonen, sånn at du får litt forskjell i lyden da på dem. Og det samme prinsippet som jeg gjorde her på versvokalen er at jeg dubber på en måte det samme her også. Har begynt å frise midt i juli. Ingenting føles naturlig. Hvis jeg ser noen så ligner for i kraftig vondt i hovet. Testa gress og kraftig vondt i hovet. Masse harmonier der også. På bridgevokalen så stripper på. Ja, så fortsetter jo trommene over i neste vers da. Det er for å liksom holde energien gående da. Og det samme gjelder liksom, jeg har med den gitaren for eksempel.
som jeg hadde som kom inn her halvveis. Og det masse sånne ting du nesten ikke, du hører det jo, men du tenker ikke så mye på det da. Jeg rekorder med effekten, ja. PC-en min tåler det faktisk. I hvert fall hvis jeg kjører i low latency mode, som er en sånn der funksjon i Logic, som du kan skru på. Og da kan jeg rekorde med alle disse effektene på. Nå har jeg en, jeg har egentlig utviklet en enda enklere vokalstripe da. Så, men det er jo for så vidt bare tune, EQ og kompressor og sånt da. Og jeg liker egentlig det godt, fordi i hvert fall tune trenger jo på en måte. Jeg jobber med Anders Nilsen, ja. Men jeg sendte det egentlig bare til han, for det var jo under korona, eller det er jo under korona, men så jeg mener ikke at jeg ikke hadde hatt noe problem med å treffe han egentlig, men det var bare enklest at jeg bare sendte det over, så kunne han bare jobbe med det hjemme, eller i sitt studio. Så han, jeg bare sendte egentlig alle stems eller prosjektet, jeg husker ikke, jeg tror jeg sendte prosjektet, og så la han bare på litt mer trommer og fikse litt trommene og litt sånn. Han gjorde ikke, jeg tror han rørte ikke vokalen, men han la jo på Maria Mena sin vokal da, for han kjenner jo hun. Mm. Og jeg skal vi se, det var han også en annen gitar her, skal vi se. Den dubber jo egentlig bare melodien, og det har jeg hørt at Anders også gjorde med noen av pianotingene han la på, piano og stryktingene i den låten som nå ligger ute. Så du, hvis du hører, så spiller du noe sånn piano som følger liksom vokalmelodien da. Og det er med på å gjøre vokalmelodien som i utgangspunktet er liksom det sterkeste i låten her. Og da er det med på å liksom bygge under den melodien da, og bare få den ekstra godt fram da. Og gjøre den liksom, dytte den litt ekstra fram da. Så det er en sånn gitar som kommer inn her. Og så på refrengene så vil du også på en måte gjøre litt ekstra. Det jeg i tillegg har gjort her, er at jeg har lagt på en sånn falsk akustisk gitar, som låter egentlig helt grusomt alene. Men sammen med den andre, for han spiller en annen rytme enn denne gitaren. Den fyller liksom de andre, de tomrommene i rytmen som den andre gitaren ikke fyller. Men i sammenheng så blir det jo greit. Og da får du også liksom løftet enda godt, løftet refreng og enda litt mer da. At det blir liksom en forskjell fra verset og over i refreng. Eller noen crash og en exhaust liksom bare sånn. Litt sånn lydeffekter liksom. Så hele alt uten på en måte vokal blir jo sånn som dette her da. Bassen er bare en Logic Stock bass, liksom. Jeg tror ikke Anders bytter den ut. Men det som er litt gøy da i den låten er at en bridge, eller et pre... Dette her var jo egentlig pre-hooket. Det er pre-refrenget. Og om det kommer musikkvideo, det... Jeg skal ikke si at det ikke kommer. Veldig snart. Halla Big Teddy, one, what's up? Som vi ser, i tillegg så, dette her var, dette som er bridgen da. Den var egentlig pre-hooket. Og det er bare de samme akkordene. For her tar jeg liksom vekk alle trommene igjen da. For da kunne jeg liksom bygge enda mer dynamisk opp til siste refreng da. Veldig enkel liksom, et veldig enkelt triks å bare gå enda mer ned, for da blir det enda mer effektivt når du kommer inn på neste refreng. Men det gir også en litt sånn pusterom da, for deg når du liksom hører på denne låten. Her går det bare veldig bra, her går det bare veldig bra. Jeg bare går gjennom abstinenser her, altså. Og skal vi se, jeg brukte en litt sånn symbol for å få overgangen over det fint liksom. Så her går den liksom tilbake til knips igjen da, bare. Og gjør det veldig enkelt. Og et helt nytt, en helt liksom ny type måte å synge melodien, eller et nytt melodisett da, eller noen nye melodier da i hvert fall. Og hvis jeg da bare hadde fortsatt på en måte på det samme, uten å liksom ta vekk masse trommer og lage liksom en ny del, så tror jeg det hadde blitt litt sånn voldsomt og litt sånn kjedelig å høre på. Du må på en måte variere nok uten at, for at det liksom ikke skal bli kjedelig gjennom en hel låt da. Så variasjon er veldig viktig da.
Ja, noen av de andre låtene kommer. De kommer egentlig de kommer nå, snart. Jeg skal ikke si mer enn det, ass. Så har jeg denne her, synthbassen, som bare kommer én gang i låten, og det er på slutten av bridgen. Jeg får svir i hele kroppen. Jeg får abstinenser av å sitte opp. Og det er basically låten, egentlig. Som jeg ser, det som er litt kult med denne her bassen, var den, dette var den første bassen jeg brukte, når jeg hadde liksom den der indie-rock-greia, egentlig. Men det ble ikke så kult, så jeg fjernet jo det. Men det jeg gjorde da, at jeg beholdt det som skjedde rett før refrenget, som var dette her. Som er bare at jeg har spillet bare dette her, spiller basslinjer, men bare bruker liksom fade-toolen du har i Logic, og så bare høyreklikker på den, så slow down, så du får sånn der tape-stopp-greier, så det hele greia stopper. Og det er greit kult sånn inn i refrenget da. Jeg får abstinenser av å sitte over. Passe. Jeg var litt redd for at det ikke skulle komme til å passe, fordi jeg bruker ikke den samme basslyden, og det er bare en lyd som bare kommer inn randomly. Og setter feberen. Men jeg har gjort det samme her i gitaren også, så det på en måte... Det passer egentlig veldig, veldig fint. Jeg får abstinenser av å sitte over. Slå liksom alt rett før du kommer inn i ny da. Har du jobbet noe mer med den postkirobyggelåta? Nå husker jeg ikke hvilken det var, ass. Hvilken var det nå igjen? Jeg husker ikke, var det siste jeg streamet det, kanskje? Jeg vet ikke, jeg glemmer sånne ting så fort, ass. Og når du sier, den postkirobyggelåta, så er det sånn, der, da går det tusen ideer rundt i hodet på meg, bare sånn, det kan være ganske mange, ass. Og den postkirobyggelåta, ja. Jeg husker ikke hva han hette heller. Det måtte jeg bladde gjennom mange prosjekter. Så jeg tror egentlig ikke det. Jeg tror ikke jeg gjør så mye mer på han. Ja, her har jeg liksom lagt et post da. Sånn at jeg ikke bare skulle avslutte låten. Bare, du vil liksom holde litt den energien gående da. For det var veldig nice den viben her bare. Etter dobbeltrefrenget. Og hatt post. Da har jeg bare... Da bare synger jeg en sånn... bare lager en melodi til da. Det er liksom et riff da, basically. Det er sånn... det jeg synes alltid digger, som er kult i låter, er hvis du på en måte har riff da. Og riff kan du legge i alt. Om du legger gitarriff, sånn som på Smoke on Water, eller om du legger de vokalene, sånn som jeg basically gjør her da. Ikke det mest kreative riff i hele verden, men det gjør jobben, og det synes det låter fint, så det er det. Og så har jeg bare lagt på en, liksom, en chorus her også, bare for å gjøre det til en litt kul effekt da. Nå hører den gitaren kommer veldig godt, og da skrudde jeg den veldig opp da. Og så kommer et siste refreng da. Og det som er sånn, i denne låten her, så er det som sagt refrenget på en måte som er litt av låten da. For det er sykt mye tekst i refrenget, som på en måte forklarer historien veldig, veldig godt da. Det er sikkert en av de refrengene jeg har lagt med mest tekst i. Og da føler jeg ikke at det var noe særlig problem å bruke det 1, 2, 3, 4 ganger i løpet av bare nesten tre minutter engang. Uten at det blir nesten, eller på grense til for mye da. I hvert fall også når du har, for det gjør at du, det som gjør at det ikke føles for repetitivt, er jo at okay, det starter på en måte på denne måten her, og det starter uten alt, uten alle tingene i refrenget, som er det trommene og sånt, du starter helt alene med bare gitaren, og så kommer du til refrenget, og så i stedet for at du bare gikk dobbelt, så skriver jeg en ny tekst, sånn at du får refrenget en gang til, men det er en ny tekst da, sånn at det ikke føles for repetitivt da. For jeg tror hvis du hadde en gang der, en gang, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ganger, og da tror jeg at det begynte å skje til deg. Men siden jeg har liksom den variasjonen i teksten, så gjør at jeg da kan på en måte lure inn de refrengene en gang til, og så avslutter jeg på samme måte som jeg startet. Og det er også på en måte gjør en sånn der følelse av at det er liksom noe familiært da, som ikke føles, sånn at det ikke føles for... ja, og så at jeg har det postet imellom, at jeg ikke bare går rett ned. Jeg tror det blir veldig kort. Det blir ikke så
Det føles litt unaturlig, tror jeg, hvis vi bare går rett sånn som dette her, da. Jeg får abstinenser av å sitte og vente. For hver gang du går, så blir jeg dårlig. Du vet jeg ikke tåler å lengte. Det gjør meg så vondt at du ikke er her når jeg trenger deg mest. Jeg får abstinenser og har prøvd andre jenter. Men ingen får meg til å føle varmen som du gir. Samme melodi, bare ny tekst. Jeg vet at det ikke er så smart. Da hadde liksom refreng kom tre ganger, og det ble litt sånn der, litt mye og litt repetitivt da. Så jeg akkurat klarte å redde meg selv med å ha et sånn post da. Men det er jo, eller redde meg selv, det er jo veldig bevisst da. Med å gjøre sånne små ting sånn at det ikke føles liksom for repetitivt da. Og jeg, i utgangspunktet så kan du si at det ja, er litt lite kreativt da, og kanskje bare kjøre refreng så sykt mange ganger. Men det er på en måte det som er kult i låten, og da, hvorfor skal du ikke da bare gjøre det da? Det som låter kult og låter bra. Det er ikke noen som skal si noe på det. Og det er egentlig basically abstinenser. Tror jeg. Ja. That's it.